Det var en ny vakker dag på Balløya. I dag skulle jeg finne ut hvordan det var å spille i mektige Premier League. Julia Roberts blir jo sølt appelsinjuice her. En glovarm kaffe og pang inn i et lyntog fra Manchester Piccadilly. Vi hadde slått på stortromma og oppgradert billetten fra kveg til cargo. Fra vindusplassen på toget kunne vi nyte det herlige landskapet på vei sørover. Så ankom vi metropolen London. Excuse me, miss. Sorry. Yes, no, of course, my fault. Oh, det frista. Yeah. Ikke for annet korn. Oh, what a menu. My grandmother always made these Swiss rolls. Oh, I love them. The vanilla one? Yes. Ja, men du må nå presisere at det er blå døra. Det var den restauranten her nede som heter Blå døra. Ja, fra filmen. Ja, ja, du kunne ha sagt det med en gang da. Hva er det, Bernt? Er det Big Ben, eller? Nei, jeg har ikke peiling, men det var utrolig fint. Hulske, hvor er det du har vært? Hvor jeg har vært den? Jeg har vært oppe på The Blue Room. Hugh Grant, Julia Roberts. Og så er du borte på en klesbutikk. Ja, jeg var på en sånn souvenirshop her. Godt å se det. Kan bor du i Høgge her, eller? Ja, rett rundt hjørnet. Ja, bor du rett rundt hjørnet her, ja. Likte filmen, vet du. Ja, du likte filmen. Du var ikke fønn om å la den gang. Elsker den. Sett den altså så mange ganger. Åh, jeg har sett den. Altså, 10-40 ganger har jeg sett den. Eta her døra. Her står Spike. Onde tunge vil ha det til at jeg ligner på han Spike. Det er faktisk en strålende sammenligning. Er det? Ja. Are you there, Spike? Dette er på meg. Er det det? Ja, dette er på meg. The whole bakery, please. Smak på den her. Oi. Bare lukte. Bare lukte. Er det kun det du gjør nå? Ja, vi spaserer bort til bokhandleren, gjør vi ikke da? Ikke det her bokhandleren er? Det er jo her han bor. Altså, husk, du har ikke sett filmen. Sett den 40 ganger, sier jeg. What's that, son? Her er jo Julia Roberts. Blir jo sølt appelsinjuice her. Er det her? Ja, ja, ja. Så sier Hugh Grant at du kan bli med meg hjem på en ikke-prostituert måte. Ja. Og så hvor langt unna er det? Og så peker han bort her. Du burde se den, det er jævlig bra, altså. Her er du i markedet. Jeg har Holland her. Ja. Og hva har vi i Holland? Enormt med marked i hver eneste by. Ikke på en torsdag. På en torsdag, hver eneste dag. Så kommer de her og hørte om Portobello Market. Se filmen i her da! Det er ikke drit som skjer. Joe and the Juice har han da. Har jo alt her da. Jeg fikk jo en utrolig bryllupsgave av min venn Sanka Jørgensen i Brentford. Så jeg har sånn kort, så jeg bare kan tappe hver gang. Har du den da? Nå går vi og bruker det. Hva skal du ha her da? Det dyreste de har. Could I have stress down. Trenger den å ha med deg? Ja, ja. Hvordan er det å spille i Premier League? Hvilken boble er det? Det er jo fett, da. Jeg skal ikke legge skjul på at det å spille hver eneste helg mot disse lagene, det er jo dritkult. Ja, det er det. Så det har jo vært barndomsdrømmen å skulle spille i Premier League. Ja. Det å kunne oppleve det, å spille på disse stadionene, og spille fotball og vinne matcher, det er jo helt utrolig. Her er jo bokhandleren. Fryktelig damp det var på vinduet her, da. Det er en Spike som har dusjet, da, eller? Drømmen min er å få se butikken innvendig. Det var jo ikke to etasjer. Nei, det er jo et bakrom der de har... Bakrommet var det, ja. Altså, ta video, og så er det en som stjeler en bok. Bakrommet. Nei, du har ikke sett den. Hadde du sett filmen, så kunne jeg tatt en scene når de sitter og ser på film, vet du, når du har hatt på disse svømmebrillene. Du er litt der, da. Så var det dette med Premier League, da, Christopher? Anfield Leo Rott, da. Ja. Men hva er den beste stadion med stemning, tenker du, når du... Stemning, opplevelse, Sellers Park, Crystal Palace. Crystal Palace, Sellers... Det er jo rett ned i høgget her. Hva ser så fett der, da? Ikke det gammelt og slutt, da? Nei, supporterne bak mål, og det er litt røffere, synes dere, altså. Og det er autentiske, ja, britiske... Ja, det er jo sånn det skal være. Ja! Sånn det skal være.
Ja, jeg skjønner. Du er jo på Anfield og Etihad. Det er liksom, det er kult det også, men altså Sellers Park og G-Tech og... Men det må du nå. Du må hjem og så se denne filmen. Den er altså så utrolig bra. Jeg har tre billetter til London Eye. Har du lyst til å bli med, eller? Det hadde jeg likt nå, altså. Ja. Det er det beste når det er sånn 6-7 grader, stiv kuling og litt regn. London Eye. Du får sett så mye, vet du. Ja, men det, du kødda, du. Jeg har litt lyst til det, faktisk. Og det begynner å bli en dag for meg, altså. Grete. Godt å se deg, husker du. Takk i like måte. Og kom deg hjem og få sett denne filmen. Den Spike-referansen. Utrolig. Ha det heim! I neste episode skal jeg kjenne på livet som superstjerne på Balløya. Jeg skal se Manchester City spille fra Platinum-vippen til Team Haaland. Ta losstaven!